ta en tur opp på Kvitvorda, så nå blir det klatring. Opp der. Det kan bli tungt. Jeg ser det veldig bratt ut. Ja, nå kommer vi derfra. Jeg måtte ned på det aller minste, på det minste skiva her. Nå er det Snaufjellet. Dette blir morsomt. På den turløypa der. Jeg har gått et stykke nedover både der og der, og det ender opp i veldig, veldig sånn skogsti-aktig. Og det å gå trillesykkelen i 3,4 kilometer og kanskje ta feil, og gå meg bort, det har jeg ikke sjansen på, så da blir det tilbake igjen. Klatre opp på fjellet igjen. Siden det er dårlig GPS-signaler, dårlig batteri, og overgangen til andre siden av fjellet er kun via en trillesti som ingen bruker nesten, 3,4 kilometer, så tørte jeg ikke å fortsette inn i skauen der så sent på dagen. Så da er det å klatre opp igjen til Kvitvorda. Da må vi stoppe for andre gang i dag. Vi har noen ryper. Oi!
var vi oppe for andre gang. Tilbake samme vei. Det var helt på grensen, det. Ja. Han fyller 80 år. Ja. Da møtes vi på her, vet du, for å kose oss litt og spille og synge litt. Ja, det var koselig.